Hvem var Jesus? Denne mannen fra Nazaret som kom fra intet og forandret alt. Og hvem var disse som skrev evangeliene om ham? I denne programserien skal vi på en spennende reise gjennom hele Markusevangeliet fra begynnelse til slutt. En vandring som starter i ørkenen, fra under og mirakler i Galilea til hans død på Golgata kors. I motsetning til romaner og eventyr er ikke Jesu død verken det siste verset i denne boken eller oppspinn, men begynnelsen på det største underet i menneskehetens historie. Velkommen til en vandring gjennom Markusevangeliet. Markus er jo en av de fire evangelistene i Det nye testamentet som forteller om Jesus og hans virke. Med meg i studio så har jeg Øyvind Gaarde Randersen. Og velkommen skal du være, Øyvind. Takk for det. Jeg har lest litt om deg på nettet, at du er både teolog og du er forfatter. Teolog i pinsebevegelsen. Du har skrevet 4 bøker. Du er forkynner, og du reiser med evangeliet både innenlands og utenlands. Du har vært i Russland, du har vært i Afrika, og så underviser du på høyskolen da for ledelse og teologi på Stabekk. Ja, det er riktig. Hvordan rekker du alt det her? Ja, det kan du si. Vi prøver jo å gjøre det vi kan for å utbre evangeliet, slik som Jesus ba oss om å gjøre. Hva slags skole er egentlig dette? Hva omfatter den skolen? Jo, altså, vi har jo i pinsebevegelsen i Norge lenge sett behovet for å kunne tilby høyere utdannelse, for det er mange som ønsker utdannelse i dag. Vi har jo fått et samfunn mer og mer preget av utdannelse. Men det krever mye ressurser å bygge opp en slik skole. Så derfor ble det til at vi gjorde det sammen med baptistene. Mm-hmm. Og skolens visjon, det er Apostlenes gjerninger 1:8. Dere skal få kraft i det Den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner. Så vi ønsker å være en skole som utdanner vitner, og ikke bare vitner, men vitner som er utrustet med åndens kraft. Samtidig så ønsker vi å formidle solid kunnskap, så vi vil ivareta den akademiske standarden. Så det er faktisk en skole hvor vi både legger vekt på det akademiske og det som har med åndens utrustning å gjøre. Det høres flott ut. Vi skal i gang med Markusevangeliet. Og det er en utfordring. Ja. Jeg har lyst til å spørre deg først av alt. Hvem er det som skrev Markusevangeliet? Er det Markus? Ja, det var Markus som førte det i pennen. Men det er samtidig Peter vi hører gjennom Markusevangeliet. For Markus skrev ned hva Peter fortalte ham. Sannsynligvis, eller ganske sikkert, så skrev Markus evangeliet i Rom. Og dette er noe som vi vet blant annet gjennom en tidlig kirkefader som het Papias, som var biskop i Hierapolis i Lilleasia, det som heter Tyrkia i dag. Han var biskop der sånn ca. 125 etter Kristus. Og vi kan jo faktisk lese ordrett hva Papias skrev om dette. Ja, la oss høre det. Papias skriver, Markus ble Peters tolk og skrev ned nøyaktig, om enn ikke i rekkefølge, alt han husket hva som ble sagt eller gjort av Herren, for han hadde hverken selv hørt eller fulgt Herren. Men senere, som jeg sa, fulgte han Peter, som brukte å undervise for å møte tilhørendes behov. Men Peter gjengav ikke Herrens ord i kronologisk orden. Derfor gjorde ikke Markus noe feil da han skrev ned det hele slik han husket det, for det var hans mål å ikke utelate noe av det han hadde hørt eller forfalske noe. Får jeg spørre deg om en ting? Ja. Dette er jo veldig lenge siden. Ja. Og mange av seerne våre vil antagelig tenke at hvordan kan dette her stemme? Det er skrevet for kanskje 2000 år siden. Hvor breit er grunnlaget for det vi vet om for eksempel Markusevangeliet i forhold til annen historikk? Kan du si noe om det? Altså, når det gjelder
selve Markus evangeliet som et dokument, så har man jo veldig tidlige funn av det. Og det nyeste nå, som har kommet frem i de senere dagene faktisk, det er at man kanskje har funnet en bit av Markus evangeliet nede i Egypt på en mumie gjort av papyrus. Og det kan være så gammelt som år 90 før Kristus, eller unnskyld, år 90 etter Kristus, eller der omkring. Men det holder man på å undersøke. Men man har jo manuskripter som går helt tilbake til omtrent 200 og så videre fremover. Og dette er ikke lange tidsrommet. Men disse uttalelsene og disse skriftene av kirkefedrene, de er også veldig troverdige. Så vi kan på en måte slå fast at dette er troverdig tvers igjennom. På lik linje med det som Bibelen skriver for øvrig. Absolutt. Altså, nå står det jo ikke i evangeliet at Markus har skrevet. Men det er all mulig grunn til å feste lit til hva disse tidlige kirkefedrene forteller. Det var ikke mange år imellom. Og likeledes at Peter selv omtaler Markus som en sønn av seg. Men denne Markus, som dere snakker om, han er jo velkjent i det Nye Testamentet. Ja, hvem var Markus egentlig? Jo, hans mor hadde et hus i Jerusalem. Og i Apostlenes gjerninger 12 så fortelles det om at Peter kom i fengsel, han skulle henrettes. Så kommer en engel og fører ham ut av fengselet. Det skjer samtidig som menigheten er samlet i bønn, og det var i huset til Markus' mor. Han kalles Johannes Markus. Videre fortelles det om han at han ble med på Paulus' første misjonsreise. Men så hoppet han av midt under misjonsreisen og dro tilbake til Jerusalem igjen. Og når Paulus skal ut på sin neste misjonsreise, sammen med Barnabas, som han også dro sammen med på den første misjonsreisen, så vil Barnabas ha med seg Markus. Markus var for øvrig søskenbarn av ham. Men da sier Paulus nei. Vi kan si det slik at Paulus sier han som hoppet av og reiste hjem til mamma, vi kan ikke ha han med oss ut i fronten. Vi må ha noen som er mer solid, mer tøff enn dette. Mens Barnabas, han var omsorgspersonen. Han ville gi Markus en ny sjanse. Akkurat. Og det førte jo til at Paulus dro på en misjonsreise sammen med Silas, mens Barnabas reiste på en annen reise sammen med Markus. Og vi kan vel i det hele tatt si at Markus hadde ikke den beste begynnelsen. Nei. Men vi leser at Paulus senere roser Markus som en god medarbeider. Det er til og med mulig at det fortelles om Markus i Markus evangeliet i kapittel 14, vers 51. Og der berettes om hvordan Jesus ble arrestert i Getsemanehagen, så står det om en ung mann som hadde et linklede om seg. Og da han slapp linkledet og løp naken av sted. Og det er godt mulig at det var Markus selv. Ja. Men vi har jo vi har fire evangelier. Vi har Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Hva er spesielt med Markus som vi nå skal inn på? Ja, som jeg sa, vi hører Peter gjennom Markus evangeliet. Ja. Markus har ført i pennen hva Peter har fortalt. Ja. Så vi merker Peters personlighet gjennom Markus. Og det er preget av handling, det er preget av action, som vi sier på engelsk. Ordet straks opptrer mange ganger i Markus evangeliet. Og hvis vi ser på Markus evangeliet, så er det slik at det begynner veldig sånn handlingspreget. Det er som at det er egnet for opplesning. Ja, faktisk så minner Markus evangeliet om datidens teaterstykker. Og i begynnelsen så fortelles det om hvordan Jesus virker i Galilea. Han helbreder syke, han driver ut demoner, han underviser så folk er helt forundret. Store skarer begynner å følge ham. Ja. Men så når vi beveger oss fremover i Markus evangeliet, så kommer vi til et midtpunkt, et vendepunkt. Da er Jesus helt oppe i nord, nesten opp mot Libanon, og han spør disiplene hvem folk sier at han er, og hvem sier dere at de er, og der bekjenner Peter at han er Messias. Og etter det begynner Jesus å dra sørover mot Jerusalem. Han begynner å undervise disiplene om at han skal lide og dø,
Og så får vi beskrevet reisen sørover og de siste begivenhetene i påsken med hans lidelse, død og oppstandelse. Ja. Nå kan vi få inntrykk av når vi leser Markus at det var slik at alt skjedde under ett år. Mm. Men det er fordi at stoffet er ordnet på den måten tematisk. Sammenligner vi med Johannes evangeliet, så ser vi at det har gått lengre tid. Ja. I hvert fall 3 år som Jesus virket på. Godt. Ja, Markus, hvis vi går rett inn i teksten, så starter han med å fortelle om at Johannes forkynner og døper de første 8 versene. Begynnelsen til Jesu Kristi, Guds sønns evangelium. Som det står skrevet hos profeten Jesaja. Se, jeg sender min budbærer foran deg. Han skal rydde din vei. Det er en røst av en som roper i ørkenen. Rydd Herrens vei. Gjør hans stier rette. Slik sto døperen Johannes fram i ørkenlandet og forkynte omvendelse, ståp til syndenes forlatelse. Og hele Judealandet og alle i Jerusalem dro ut til ham, og de ble døpt av ham i elven Jordan i det de bekjente sine synder. Johannes gikk kledd i klær av kamelhår og hadde lærbelte om livet, og maten hans var gresshopper og villhanning. Han forkynte og sa, «Etter meg kommer han som er sterkere enn jeg. Jeg er ikke engang verdig til å bøye meg ned og løse skoremmen hans. Jeg har døpt dere med vann, men han skal døpe dere med den hellige ånd.» Ja, Øyvind, her får vi et lite innblikk i starten. Det står om i begynnelsen, dette er begynnelsen til Jesu Kristi, Guds sønns evangelium. Vi har vel kanskje veldig ofte en tendens til å lese loddrett igjennom denne starten, men her har du jo noe du gjerne ville si om det første verset. Ja, det er jo på en måte som en overskrift over hele evangeliet, det som står i første vers, og som er bare en setning. Mm. Og her finner vi ordet evangelium. Og ordet evangelium, det var et veldig vanlig ord i Romerriket på den tiden. Det ble for eksempel brukt om keiseren. Keiseren hadde besteget sin trone, eller keiseren hadde vunnet en stor seier i krig, og det var da et evangelium som betyr et gledesbudskap. Mm. Og keiseren ble også sett på som guddommelig. Så han var på en måte en gud som frelste verden gjennom sine handlinger. Og så kunne man fortelle gledesbudskapet, altså evangeliet, for evangelium betyr gledesbudskap, om hva keiseren hadde gjort. Mens her er det et gledesbudskap om en helt annen som fortelles. Mm-hmm. Det om ham som faktisk er Gud selv, den sanne Gud som har steget ned til jorden, som er blitt menneske for oss, for å frelse oss. Og dette gledesbudskapet, det er det profetert om i det gamle testamentet, gjentatte ganger. Så det spilles også på her i denne første setningen i Markus evangeliet. Ja. Og i tillegg så finner man jo ordet begynnelsen til Jesu Kristi, Guds sønns evangelium. Ja. Og det leder tankene våre tilbake til Bibelens første vers. Mm. I begynnelsen skapte Gud himmel og jord. Og da tenker du på Første Mosebok. Ja. Mm-hmm. Bibelens første vers. Ja. Første Mosebok 1:1. Ja. Og nå er det en ny begynnelse. Ja. Nå gjør Gud noe nytt. Det viktigste som har skjedd siden verdens skapelse, det skjer nå. Nemlig at Gud er blitt menneske for å frelse oss mennesker som hadde falt bort fra ham. Og han kalles Jesus Kristus. Kristus, det er gresk for Messias. Mm-hmm. Så det er den Messias som er lovet i det gamle testamentet, som nå har kommet på banen. Men vil folk forstå hvem han er? Når vi leser videre i Markus evangeliet, så ser vi at det skjønner ikke folk med en gang. De skjønner at han er noe stort, de forstår at han kommer fra Gud, men hvem han er, det bildet blir klarere og klarere etter hvert som Jesus taler og handler og opptrer blant folk slik som han gjør. Ja, men så står det noe interessant i det andre verset, at «Se, jeg sender min budbærer foran deg. Han skal rydde vei.» Dette er noe som de som hadde lest det gamle testamentet også skjønte hva innebar. Ja, Markus siterer her dels profeten Malaki, den siste profeten i det gamle testamentet, og dels profeten Jesaja, Malaki 3:1 og Jesaja 43.
når han begynner å beskrive Johannes virksomhet. Mm-hmm. Så det han hermed sier er at her oppfyller Johannes døperen disse profetiene i det gamle testamentet. I tillegg så finner vi også helt på slutten av profeten Malaki, kapittel 4, vers 5, en profeti om at Elias skal komme mm-hmm. på nytt. Se, sender dere Elias, profeten, før Herrens dag kommer. Ja. Og dette var noe man ventet på også blant rabbinerne, ja. At Elias skulle komme på nytt. Og når Elias kommer, så går han jo veldig merkelig kledd. Det står ja. At han gikk kledd i klær og kamel, hår og hadde lærbelt om livet. Ja. Men når vi leser Det gamle testamentet, så ser vi at det var omtrent slik som profeten Elias i Det gamle testamentet var kledd. Mm. Og i tillegg er det et annet spørsmål som er interessant, som melder seg her. Folk har jo hørt gjerne om dødehavsrullene. Ja. Disse rullene av Det gamle testamentet som ble funnet nede ved Dødehavet, og som hadde vært gjemt der i århundreder, og som ble funnet på interessant måte i første omgang av en gjetergutt. Ja. Og de som hadde gjemt disse dødehavsrullene, det var noe som kalles for Qumran-samfunnet, som holdt til der, ute i ødemarken. Ja, det står jo det innledningsvis at det var døperen Johannes som vi snakket om, som sto frem og han forkynte omvendelsesdåp til syndenes forlatelse. Og her er det er kraftige saker som Johannes går ut med. Det er det. Det er jo en forberedelse ja. Som skjer her for at Messias skal komme, ja. At Jesus skal komme. Og han profeterer om dette, også Johannes. Jeg har døpt dere med vann, men han som skal komme, ja. Han skal døpe dere med den hellige ånd. Akkurat. Og dermed så taler han jo om Jesus, ja. Som var salvet med ånden, utrustet med ånden, som vi sier, og som igjen skulle utruste sine med ja. Den hellige ånd. Ja. Hvis vi går litt videre der i vers 9-11, så skal vi se hva det står der. Og det skjedde i de dager at Jesus kom fra Nazaret i Galilea og ble døpt av Johannes i Jordan. Straks han steg opp av vannet, så han himmelen åpne seg, og ånden kom ned over ham som en due. Og det lød en røst fra himmelen, «Du er min sønn, den elskede, i deg har jeg velbehag.» Og straks drev ånden ham ut i ørkenen. Der i ørkenen var han i 40 dager, og ble fristet av Satan. Han holdt til blant de ville dyr, og englene tjente ham. Mens Johannes holder på der ute ved Jordan, og det står masse mennesker rundt, så får han plutselig se en skikkelse som er hans familie, faktisk. Det kommer en gjennom menneskemengden der og ned mot Jordan, som også vil bli døpt, og det er Jesus. Ja. Hva for en situasjon det måtte vært for Johannes å se at Jesus kommer, for Johannes visste vel hvem han var? Jo, han visste det. Det ser vi også av de andre evangeliene, Matteus, Lukas og Johannes. Men det som jo er påfallende her da, når vi vet hvem Jesus er, det er at han lar seg døpe. Ja, for Johannes døpte omvendelse står på. Vi kan spørre, hva hadde Jesus omvendet seg fra? Vi vet jo at Jesus var uten synd. Ja. Han var fullkommen. Ja. Men grunnen til at Jesus lar seg døpe, det er det at Jesus kommer for å være vår stedfortreder. Ja. Han tar vår plass. Han tar vår synd, vår skyld på seg. Så når han lar seg døpe, kan vi si at han går inn i den rollen som vår stedfortreder, vår representant. Han identifiserer seg med oss. Han blir en av oss. Målet er nå at han skal være vårt soningsoffer. Han skal ta straffen for deg og meg. Så derfor lar han seg døpe. Ja, akkurat. Men det må jo ha vært bare en sånn forhandling for selve syndeoppgjøret og påtagelsen av den. Det skjedde jo på korset, så det her må bare være en symbol som startfase. Det er en symbolhandling og en innledningsmanøver, kunne ja. Vi kalle det for. Ja. Ja. Og samtidig så skjer det noe veldig grunnleggende og viktig, for etter at Jesus er blitt døpt, så leser vi at himmelen åpner seg, og ånden kommer over ham. Ja. Det er den tredje personen i guddommen, den hellige ånd, som kommer over ham som en due. Ja. Nå har jo vi litt hentydninger til det, også i Det gamle testamentet, helt i starten
av første Mosebok kapittel 1 så står det at Guds ånd svevet over vannene. Ja. Det gir jo oss litt antydning der til det samme som vi ser her. Mm. Og så kommer det en røst fra himmelen, og røst det er synonymt med Gud, den omskrivning for ordet Gud. Så Gud taler og sier at dette er min sønn, den elskede, i deg har jeg velbehag. Ja. Du var inne på at den hellige ånd kommer ned over Jesus. Det var vel ikke så vanlig i den gamle pakt, i det gamle testamentet. Her skjer det noe helt nytt med tanke på den hellige ånds fremtreden. Ja, denne måten å komme over, den er jo unik for Jesus. Men samtidig så ser jo vi at over utvalgte personer i det gamle testamentet, over dommere, konger, profeter, så kom den hellige ånd over dem og utrustet dem. Men det var spesielt utvalgte personer. Så vi kan si at i det gamle testamentets tid så var det spesielt utvalgte personer som ble brukt av Gud, konger, profeter, dommere og lignende. Nå virker ånden gjennom Jesus på jorden, og så når vi kommer lenger frem, så skal vi se at ånden skal komme over disiplene og over alle som tror på ham. Men det kommer på pinsedag. Ja. Så dette innebærer en helt ny tid, det vi har lest og snakket litt om nå. Det gjør det. Ja. En helt ny frelsestid. Og det som umiddelbart skjer etter at ånden har kommet over Jesus, det er jo at han ledes ut i ørkenen. Ja, hvorfor det? Og der fristes han av Satan i 40 dager. Ja, hvorfor det? Det vi også ser av Bibelen, det er at Jesus kommer som den annen Adam. Den første Adam, han falt i synd. Nå gjør Gud noe nytt. Nå blir Jesus hodet for en ny menneskehet. Den menneskehet som blir frelst. Og like som Adam ble testet og falt, så testes nå Jesus som vår stedfortreder, og faller ikke, men vinner seier i fristelsen over djevelen. Dette med 40 dager er også mye symbolikk i. Vi leser om Israels folk i det gamle testamentet, at de vandret i ørkenen i 40 år. Her får vi 40 dager som en parallell. Og det var jo ikke slik at Israels folk heller direkte seiret i fristelsen i ødemarken, men Jesus seirer her i motsetning til hva Israels folk gjorde i ødemarken. Jeg må også få lov å skyte inn en annen ting. Det står ikke at Jesus fastet her i Markus evangeliet, men vi leser det i Matteus og Lukas. Og husk at vi synes det var veldig morsomt når jeg gikk på skolen som liten gutt, at da står det at etter 40 dager ble Jesus sulten. Ja. Og hvordan kunne det ha seg at han ble sulten etter så lang tid som 40 dager? Ja. Nå skal ikke vi gå grundig inn på dette nå, men det er veldig interessant medisinsk forskning om dette med faste. Ja. Og det man har funnet ut er at kroppens fettlager brukes opp etter 40 dager. Akkurat. Og da må man begynne å spise igjen, for da begynner det å bli farlig Akkurat. Å la være å spise. Så det er ikke tilfeldig valgt etter 40-tallet i den sammenhengen? Nei, det er veldig interessant at medisinsk forskning bekrefter faktisk akkurat den grensen der på 40 dager. Men du nevnte på noe som jeg synes var interessant der, og alt det her er interessant, men du sier at det var en linje, den adamittiske linje, og så antyder du at det kommer en ny slektslinje på en måte med Jesus. Ja, han blir hodet for en ny menneskehet. Paulus kaller han jo det, den annen Adam. Så vi ser her parallellen, og dette med fristelsen mellom den første Adam, som vi hører om i 1. Mosebok kapittel 2 og 3, og Jesus. Vil det si at det er altså to slektslinjer videre fra og med Jesus, at den adamittiske fortsetter, og Jesus slektslinjer, at det er to paralleller? Om vi skal kalle det to slektslinjer, jeg vet ikke om det er det mest dekkende uttrykket. Det er jo den fallende menneskehet som blir frelst. Men vi er skapt med fri vilje, så Gud tvinger ingen. Det er opp til oss om vi tar imot. Og for dem som tar imot, for alle dem som vil ta imot, så blir de hørende til den nye menneskehet, kan vi si, den frelste menneskehet. Det er interessant, og jeg vet ikke om vi rekker så veldig mye mer i det første programmet, Øyvind, men vi skal komme tilbake til interessante ting i det neste. Så jeg vil bare si til deg som har følt med så langt, at
Takk skal du ha for at du var med oss så langt, og så har vi enda 15 programmer som vi skal utdype litt mer og gå mer og mindre grundig inn i dette interessante stoffet. Så takk for at du var med, og velkommen tilbake.